det regjeringens feil at folk velger å flytte til Sveits da? Ja, jeg mener jo at når det er en direkte konsekvens av at man har en lite næringsvennlig skattesystem, og man også har en formuesskatt som går utover de som skaper arbeidsplasser. Finansminister Trygve Slagsvold Vedum sier at hvis du har tjent deg rik i Norge, burde du bo her og være med på spleiselaget.